Hei, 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 og i dag skal vi da som vanlig spille Minecraft. Ja, i dag har jeg tenkt å lage et Minecraft-modern hus. Maybe. Så, ja. Ok, så kan vi gå inn. Her har lillebroren vært og spilt så mange. Skal vi se, jeg kan være den da. Ok. Ja, og her er det huset jeg lagde forrige gang. Ok. Så kanskje vi kan lage noe her. Nei, her. Ok, da starter vi. Hvit betong. Så. Skal vi se. Skal vi se, det skal være 6 blokker, 1, 3, 4, 5, nei, vi tar 10, vi tar 6. Sånn, 8 blokker bedre. Ok, der, 9 blokker. Ok. Der. Der, ja. Ok, og da må vi da ha, skal vi se. Glass. Vent litt. Nå tror jeg jeg fikk en god idé. Hvis vi gjør sånn her. Ups. Sånn. Så får vi, så kan vi lage en sånn her. Det tror jeg blir kult. Det blir kult. Ok. Det ser bra ut. Hvis jeg utvider det en blokk, så kanskje det blir sånn enda bedre ut. Så, ok. Ok.
schade. Helt perfekt. Okej. Det syns jag blir ganska bra. Det tror jag kommer bli kul. Okej. Sånt shit, det var inte så bra. Så här ska jag ge. Så vi har lagt en dörr. Det här blir en väldigt fin vägg liksom. Okej.
Und haben wir wieder Gras. Ska vi bruka här. Så bygger jag en vägg upp. Okay.